el mendig. Internament. Internament, no. Hva er det sier for noe, da? Ja vel, Pinky. Det var det, ja. Der. Ja vel, Pinky. Da vi rappe da. Gulltåten var reven. Ja, vi må være reven sitt i. Greven og gribbene aner ingenting om Pinky og Benjamin sin skumle plan. Hva er det han sier for noe da? Grisk, du må ta med. Er du grisk, du må gjemme gulltåten inn i... Under dekk. Jeg vil ha drevet. Nå er vi på vei tilbake. Nå er vi fremme. Oi, jeg ser han skuta her i land. Oi, jeg ser skuta i land. Hva gjør vi nå, Pinky? Vi må prøve å gjemme oss. Ok. Akkurat da falt Pinky, og greven hørte det. Ja, det var det, ja. Fru! Hva er det vi gjør med Pinky? Vi kan sette han i gapestokken. De setter han i gapestokken og begynner å synge. Ja, hva er det da? Drevet sier, nå er det nok i ånne gapestokk. Drevet faller, jobben er du som gøy. Vi er flinke, drevet høy, vi er drevet skripper. Da har du lyst på å dreve ønsker, tid og lyst. Hjelp meg, slipp meg løs. Og nå er du, Pinky. Du skal være her på dappestokken og du skal bli en av drevens. Slipper! Benjamin svikter Pinky og blir kjæreste med Slu. Hei, Slu. Hei, Pinky! Nei. Hei, Benjamin!